som det ser ut nå I 2023, og de ulike høyreradikale høyreekstreme aktørene I Norge. Det noen av disse medlemmerne, noen av politiske partier, men det de har til felles, en konspiratorisk oppfatning av såkalte europeiske eller vestlige verdier under angrep. Hva disse verdiene betyr for disse ulike grupper kan variere noe. Og hvor dette angrepet kommer fra det også ulike oppfatninger om. Men samrøret mellom disse gruppene blir stadig tydeligere. Særlig ble dette samrøret tydelig under pandemien, der mange av disse fant sammen I motstand mot myndighetenes tiltak for innen spredning av koronaviruset. I tillegg til disse ideologiske aktørene har vi alternative medier som dokument.no og alternative media. Og andre som fungerer som talerør for personer og organisasjoner med et konspiratorisk verdenssyn. Det var alt for ikke gå I dybden når det gjelder de ulike alternative mediene, at det så omfattende med informasjon, at nesten fortjener en egen rapport, så det får vi gjøre en annen gang. I tillegg til disse ideologiske aktørene, aktørene som har omtalt denne rapporten fortsatt aktive den dag I dag, selv om noen har sitt utspring fra bevegelsesorganisasjoner som I dag ikke eksisterer. Formålet med denne rapporten å gi grundig gjennomgang av hvilke aktører som aktive på den radikale ekstreme høyresiden, kartlegge samrøret mellom disse aktørene, dokumenteres deres voldpotensialer og komme med anbefalinger til hvordan storsamfunnet skal møte dette. I denne rapporten velger vi å sette søkelys på organisasjoner og partier som har bemerkt seg med mye aktivitet I siste år, som har et samrøre som tydelig deres overlagt på tvers av hverandres aktiviteter til stedværelse og interaksjon på sosiale medier. Av organisasjoner har vi valgt å fokusere på den nordiske motstandsbevegelsen, som den nordiske organisasjonen med klarest voldspotensiale, og SIAN, som særdeles aktiv både på sosiale medier og med gateaksjoner. Av politiske partier har vi valgt å sette søkelys på alliansen og Norges demokrater. Den første organisasjonen vi har tatt for oss, Norges demokraterne. Partiet svært restriktive I spørsmål om innvandring og utviklingspolitikk. I partiets program står det at partiet en nasjonalkonservativ parti med et nasjonalistisk grunnsyn, partiet basert på verdikonservatisme og solidarisk velferdsstat. I programmet kan man også lese at partiet legger vekt på eiendomsrett og markedsøkonomi og bygger sin politikk på kristne grunnverdier med basis I såkalt norsk kultur og tradisjon. Norges demokraten et innvandringsfiendtlig parti, frykter masseinnvandring fra muslimske land til Norge og Vesten, bekymret for at vestlige liberale verdier og kristen kultur blir truet. De svært kritiske til det de kaller globalisme, antiglobalistisk sone, barnevalgsuka, og har de blant annet nå, og skriver videre at deres politikk består av høyresidens næringspolitikk, sentrums miljøomsorg, sosialistenes velferdsordninger kombinert med nei til islamisering og ja til frihet. Norges demokraterne ble dannet I 2002. Fantastisk at vi ikke har lest manus. Norges demokraterne ble dannet I 2002 og kjemper I dag om posisjonen som Norges ledende høyreradikale parti mot alliansen. En primær forskjell på partiene at mens alliansens hovedfiender jøder, ser Norges demokraterne muslimer og såkalte globalister som den største trusselen mot Norge. Begge hevder at det foregår en bevisst befolkningsutskiftning og at vestens politikere landssvikere. Det står ingenting om repatriering I programmet. Men sentrale personer har tatt til orde for at muslimer må ut av landet og at det behov for repatriering på sikt. Kjernen I mellomkrigstidens europeiske antisemitisme å peke ut jødene som en problem I samfunnet, på lignende vis som Norgesdemokraterne ser på muslimer som fremdelement I Europa og Norge. I tillegg har partiets leder uttrykt motstand mot Pride-bevegelsen, og partiet har delt bilder på sosiale medier der de sier at barn må beskyttes mot Pride-ideologien. Dette helt I tråd med andre høyrekonservative, identitære og lignende organisasjoner, og bevegelsen forfekter det samme I andre land. Norgesdemokraterne har siden oppstarten vært tett knyttet til den høyreekstreme organisasjonen Stopp islamiseringen av Norge, kjent som SIAN, blant annet Kristen Krogvig og Stig
Pettersen har ledningsposisjoner både i Sion og Norgesdemokraterna. Selv om Patrulli er uttatt i sin støtte til Israel mot muslimer, har det flere anledninger ført opp antisemitter på partiets lister, og også aktivister fra den nordiske motstandsbevegelsen. Partiet vil avskaffe radikale studier som kjønnsstudier, hvithetsstudier og andre krenkelsestudier, som basert på pseudovitenskap og politisk radikale premisser. I likhet med mange andre reaksjonære orienterte bevegelser, avviser Norgesdemokraterna også at klimaendringene menneskeskapt, men anser seg som et miljøvennlig parti med fokus på klassisk naturnær. Partiet kan etter vårt syn beskrives som høyreradikale. Neste gruppa vi har tatt for oss er Stopp i islamiseringen av Norge, bedre kjent som SIAN. Mange kjenner jo til organisasjonen allerede. Den får mye mediedekning og er svært synlig gatelivet når det holder sine markeringer. Organisasjonen ble først etablert som aksjonskomiteen mot bønderopp i 2000, men skiftet navn til Forum mot islamisering samme år. De skiftet navn igjen i 2008 til Stopp i islamiseringen av Norge, og det var flere andre organisasjoner i Europa som brukte Stopp i islamiseringen som navn. Organisasjonens mål er ifølge deres egne vedtekter å motarbeide og stoppe og reversere islamiseringen av Norge. De mener islam er en totalitær politisk ideologi og bevegelse som strider mot lovverket i det norske samfunnet, og ønsker å stoppe bygging av moskéer og indre muslimsk innvandring. Forretningen pågår seg å bygge på demokrati og rettsstatens prinsipper og FNs menneskerettighetserklæring. Videre er det at de ønsker å samarbeide med demokratiske krefter i andre land som beslemper islamiseringen. Ifølge vedtektene er SIAN en ikke-voldelig organisasjon. Rasister kan ikke oppnå medlemskap. Sentrale personer har allikevel et disiplin for å slippe ut Breivik for å rydde opp, og har skrytt av polske nynazister da de er ekte mannfolk som beskytter sine samfunn. De påstår også at det er avstand fra rasisme da islam ikke er en rase. De påstår at de ikke er mot muslimer, men de peker stadig ut muslimer og antatte muslimer som deporteringskandidater. Og verker gjentatte ganger å holde provokasjonsmarkeringen sin i området med relativt stor anledning enn hvor det har innholdt. Blant konspirasjonsteoriene som utgjør det viktigste for UNN på SIAN er Eurabia-konspirasjonsteorien med utgangspunkt i en forestilling om at ledende europeiske politikere, akademikere og andre samfunnshopper samarbeider med arabiske land, statsledere og organisasjoner med det formålet å gjøre Europa til en islamsk koloni. Representanter for SIAN har argumentert for repatriering av europeiske muslimer. De seneste årene har det blitt vanlig å se SIAN-medlere samrøre med kjente nynazister og aktivister og sentrale medlemmer av DNM, altså den nordiske motstandsbevegelsen. Et eksempel på dette er at ekstremister med tilknytning til andre miljøer og organisasjoner deltar på deres arrangementer, og de har kontakt på sosiale medier og deler hverandres innhold. SIAN er ikke en folkebevegelse, det er knapt nok en gjeng. Og vanligvis er de aldri mer enn en håndfull mennesker som demonstrerer. Men hatet de sprer er voldsomt og trekker seg antirasistisk motstandsopper. De har også et større omland av tilhengere, spesielt i sosiale medier. I overkant av 10.000 følgere er nok så mange gitt hvor ytterligvående SIANs budskap er. Samtidig er det deres fysiske markering i nabolag, gater og på torg som har skapt mest oppmerksomhet. Hver 2023 kan det ikke som interessen for organisasjonens aktiviteter dabler noe av. Færre følger med på live-sendinger under aksjoner, og de trenger ikke på nye medlemmer til å aksjonere sammen. I følge av organisasjonens talsperson er interessen fortsatt stor, og medlemmer strømmer på. Om det stemmer, så kan man ikke se det fysiske avtalen. Koranbrenninger, Oslo, adventsaksjoner, plassering av grisehode utenfor moskéer i forbindelse med at en gal mann skjøt folk i Kongsberg med angrebrøst, og en særdeles provoserende fremtidsholdning hvor de ønsker å ha reaksjoner og er deres modus og brandre. Flere har dommer for hatefulle ytringer, kroppsskade og hærverk i forbindelse med aksjoner. Vi mener at gruppen kan omtales som høyreekstreme da deres mål om repatriering av muslimer ikke kan oppnås innenfor demokratiske og ikke-voldelige rammer. Neste organisasjon, som vi som sagt sa, har størst målpotensialet, er den nordiske motstandsbevegelsen.
ble grunnlagt i Sverige av den drapsdømte Claes Lund i 2003 som svenska motstandsrörelsen. Organisationen är erklärt nationalsocialistisk och är organiserad med efter förerprincipen. Organisationen fick avläggare i den norska motståndsrörelsen och finska motståndsrörelsen, men ändrade namnet till nordisk motståndsrörelsen. Den nordiska motståndsrörelsen i alla nordiska länder understrekade att det var en organisation i 2016. DNM har gjort seg bemerket gjennom å gjennomføre koordinert herverk mot jødiske versjoner, gravsted og forsamlingslokal i hele Norden, foredret av bevegelsens ledelse i Sverige. I forbindelse med Hitlers fødselsdag har August Nasjonen tidligere lansert kampanjen Make Hitler Great Again i forbindelse med nasjonalsosialistisk aksjonsserie. Også nettsiden er omfatter en rekke antisemitiske artikler i tråd med programmet. I en artikkel publisert på deres nettside skriver det «Mange taler om den sagnomsuste islamiseringen, men den største selvfølgelighet, mens det man i realiteten utfordrer før, under og etter den andre verdenskrig er inntil annet enn nasjonal jødifisering. Det fremste sier som at jøder står bak et Europa som snart blir større brann på randen av sosial og økonomisk kollaps. I det politiske programmet var motstandsbevegelsen blant annet i forfølgende opprettet et statlig institutt som effektivt kan bedømme den rasemessige tilhørigheten til mennesker som har ankommet Norden gjennom innvandring. Instituttet skal benytte moderne genetiske metoder for å gjennomføre det. På bakgrunn av undersøkelsene ønsker motstandsbevegelsen å gjennomføre følgende tiltak. Snarest mulig påbegynne repatriering av rasefremmede mennesker som befinner seg i nordens grenser. Dette skal skje på mest mulig human måte for å ikke skape unødvendig lidelse. Vår innvandringsmotstand ligger først og fremst på rasepolitikk, heter det, ettersom vi ønsker å bevare vårt folk. Videre er organisasjonen at det kreves en kamp som kommer til å kreve blodsutgivelse. Ingen, som det står, ingen kan gå med motstandsbevegelsen om man ikke kan eller er forberedt på å forsvare seg med vold, seg selv, sin organisasjon eller sine kamerater. Svekklinger eller feiger har ingen plass hos oss. Ingen skal kunne unngå sin mannlige plikt. Det eneste fæle eller skamlige med at unge svensker har skadet eller drept fremmede og fiender er at alle andre svensker ikke gir dem sin støtte når massemedia starter sin hetse kampanjer, står det i programmet. Som tydelig viser deres ekstreme og radikale holdninger og store voldspotensial og ønske om å utøve vold. Organisasjonen kunne tydelig framstå som ideologisk bevisst, med til dels teoretiske tunge artikler som etter tradisjonell nazistisk metode la seg tett opp til venstresidens kjernesaker og miljøvern. I dag er den norske grenen preget av primitiv hets mot venstresiden, konspirasjonsteorier rettet mot miljøbevegelsen, men med den samme sterke rasistiske hets mot jøder og venstrevoldstrende tone som alltid har rødt bevegelsens fremste kjente. Strategien som blir brukt i dag er infiltrering av andre organisasjoner og deltak på deres markeringer. Aktivister fra DNM observeres ofte på markeringen til stoppingen av Norge, sier han, og på demonstrasjoner som har funnet sted mot regjeringens smitteverntiltak under pandemien. Her er de god selskap med representanter fra ytre- og høyrepartiene, Alliansen og Norgesdemokratene. Organisasjonen har ved flere anledninger blitt kommet til kontroll, voldskriminalitet, hatkriminalitet, hets mot folkegrupper, brudd på våpenlovgivningen og andre lover, blant annet å ikke etterkomme politiets føringer og ikke marsjere i Oslos gater. Og akkurat det, selv om det ikke står bak her, så vil jeg gå inn på akkurat det, at de viser også en vilje til å være de nazistene som min morfar blant annet kastet ut i 1945. Alliansen er et alternativ for Norge, som de kaller seg, er et nasjonalsosialistisk, et nazistisk, antisemitistisk, rasistisk og antidemokratisk parti. Stiftet 22. november 2016. Partiet betegner seg selv som et nasjonalistisk parti, men dette er forenet. Partiet fremmer nynazisme, selv om grunnleggerne og medlemmer ikke bruker begrepet eksplisitt. Partiet hevder å være motstander av vold, men har gjentatte ganger tatt til ord for statskupp, som gjør ganske umulig uten vold.
både i Norge og andre land, og fikk støtte til 22. juli-terroristen som et helt klart var vold, og hans manifest. Både partilederen og personer knyttet til partiet omgås medlemmer og personer knyttet og organisert med nynazistiske miljøer. Partiet ledes av Hans-Jørgen Lysglimt Johansen. Johansen har over lengre tid vært fast en leverandør av hatefulle ytringer av grå, rasistisk og antisemitisk konvensjoner her i Norge. Sosiale medier, først og fremst på Twitter og Facebook. Johansen ble kjent for den norske offentligheten blant annet NRK benyttet han som trumptilhenger og kommentator i forbindelse med dekningen av amerikanske presidentvalgkampen og senere i forbindelse med Donald Trumps valgseier. Konspiratorisk antisemitisme er en sentral del av Johansens budskap. Johansen har sett jøder som sentrale drivkrefter bak verdensproblemer. I klassisk antisemitisk ånd, han anser at jøder kontrollerer både politiske partier, aviser, næringslivsorganisasjoner, tenketanker og mer i Norge, både på høyre og venstresiden. Partiet mobiliserer i hovedsak på nett og gjennom ulike støtt. Det var noen år til stede under Arendalsuka, før i 2019 ble nektet deltakelse i kundetekstet demokratisk ståsted, og av hensyn til andre deltakere. Den alternative nesteavisen Reset inviterte da både Lysglimt og Lars Bolsen fra Sian til debatt. I nå var det Venstre-demokraten invitert på over sitt arrangement akkurat nå. I 2020-2021 har partirepresentanter også deltatt på demonstrasjoner, blant annet på Eidsvolls plass, som har blitt arrangert i forbindelse med motstand mot vaksiner og nasjonale tiltak i forbindelse med den globale pandemien. Deltakere på disse arrangementene har en fin mix av mennesker med ulike ideologiske oppfatninger, altså mye yoga-folk. Folk som er opptatt av naturvern og naturlig immunitet. Flere medlemmer og personer tilknyttet den nordiske motstandsbevegelsen har dessuten stått på alliansens valgminister. Og flere personer med bakgrunn fra organisert nynazisme har drevet aktiv valgkamp for partiet, eller så oppført på alliansens valgminister. Partileder Johansen har også opplyst at han har overført penger direkte fra alliansen partikasse til den nordiske motstandsbevegelsen. Alliansen henvender seg ofte til ungdom og mindreårige. I følge alliansens nettsider er partiet et ungdomslag, som er skremmende. Det framkommer ikke i noen sånn utover dette, men ungdomslag omtales som alliansen og ungdommen og Johansen og andre. Vi har en svært aktiv chat på Telegram, der det blir delt rasistiske memes. Og nazistiske memes. Og gamle nazistiske ting fra andre verdenskrig også, faktisk. Som jeg er. Ja, men historien om familie har vært i Miller, synes jeg er skremmende. Det blir diskutert tradisjonelle kjønnsroller, hvordan pride-ideologien ødelegger vestlig sivilisasjon, etc. De oppsøker skoler og betaler unge for ikke å vaksinere seg, og har faktisk vært i håndgemeng med foreldre. Den høyrepopulistiske oppbygningen siden årtusenskiftet har krisen med økonomi, pandemi og krig sluppet en høyre-radikal bølge innover Europa på 2020-tallet. Tidligere selvavklærte nazister er tatt inn i varmen og er nærmeste naboland etter å ha vunnet hver femte stemme. I stedet flere land går ytre høyrepartier frem. Og de mer anstendige høyrepartiene inngår alliansen med ytre høyre for å få eller beholde makten. Det er tøffe tider. Dyrtid og energifattigdom gjør livet inntrykk for mange, slik de uten for sånne bevegelser. Hvordan skal samfunnet møte dette? Dette skal vi nå diskutere en panel, hvor Sofia skal lede panelet og introdusere de andre paneldeltakerne. Ja, takk for det. Takk for den gjennomgangen. Da vil jeg ønske velkommen panelet som består av likestillings- og diskrimineringsombud Bjørn Erik Thon. Velkommen. Zamran Ahmed Barth, som er undervisningsansvarlig ved Læringssenteret på Utøya. Velkommen. Og selvfølgelig Hatem Ben-Mansour, som er daglig leder ved Antirasistisk Senter. Og samtalen ledes av meg, Sofia Rana, som jobber som rådgiver mot høyreekstremisme ved Antirasistisk Senter. Det er jo ganske alarmerende informasjon som har blitt presentert her.
Det er jo så klart en mye mer omfattende rapport, den fysiske rapporten, den vil også bli tilgjengelig på nett etter hvert. Der er det mye mer omfattende, mye mer detaljert i gruppen og personlig involvert, og hva slags lovbrudd de har gjennomført. Og samrør mellom disse blir tydeligere når man leser rapporten i sin helhet. Så nå, som Hatem har presentert alle disse ulike gruppene, problemstillinger, så er det, da byr jo spørsmålet seg, vi begynner ganske hardt. Hva slags approach skal man ha til disse gruppene? Jeg begynner med deg, Bjørn Erik. Jeg har lyst til å bare bruke noen få ord på rapporten først, hvis det greit. Ja, det er det. Ja, fordi jeg synes jo det er veldig fint å få kartlagt det som helt riktig for oss ikke hører. Dere går grundig inn på bevegelser vi gjør, hvor vi sitter, samrøret, samarbeid, hva vi skal kalle det nå. Og jeg tror at det at noen viser at vi følger veldig godt med på det de gjør, vi ser veldig godt hvem dere samarbeider med, vi ser veldig godt hvem dere er, tror jeg har en veldig stor verdi. Og så er det jo, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, betryggende, det er vel kanskje ikke riktig å si, men det er i hvert fall bra at vi i dag har et ganske dårlig organisert, ikke veldig sterk ytterhøyeside. Samtidig så må vi passe på at det ikke blir noen sovepute. Jeg har selv vært til stede og sett på noen av demonstrasjonene til Siden. Jeg har syklet forbi og blitt stående og se. Og jeg synes det er veldig gledelig at det er mange, mange, mange ganger flere demonstranter enn vi, unnskyld uttrykket, eller jeg kan kanskje ikke unnskyld engang, litt sånn forvirra utsagn som kommer fra den kanten. Og jeg tror det er svært viktig at man fortsetter med det, og viser liksom, sterk motstand mot de høyrekreftene som i dag ikke nok er svagt organisert. Men det å ikke bli en sovepute. Jeg er jo kanskje ikke den eldste i forsamlingen, men jeg er blant de eldre i forsamlingen. Jeg blir 60 år neste år. Og jeg har aldri vært personlig engasjert i det antirasistiske miljøet, men jeg har vært politisk aktiv blant annet i Venstre. Og i tidligere år, så jeg har liksom fulgt den debatten som litt mer fra sidelinjen da. Og i dag så er det, og det skriver også dere i rapporten, i dag så er det, hva skal vi si, voksne folk, ikke så mye ungdom. Men vi kjenner disse organisasjonene, de er helt sikkert ute etter ungdommen. Og det synes jeg viste veldig godt i rapporten, Hatem. Alliansen betaler ungdom for å ikke ta vaksiner. Så vi er ute etter ungdommen. Og jeg har jo sett tilbake på 80-90-tallet, så var det tunge og veldig destruktive miljøer, blant annet på Nordstrand og på Bøler, en del av dere som er på aldri med meg, dere husker og dere nikker, som jo takket være en kraftinnsats fra samfunnet, og det kan vi kanskje snakke litt mer om, altså hvordan vi skal liksom kraftmobilisere i samfunnet vårt, klarte å slå tilbake disse destruktive og fæle folkene som holdt på oppå Nordstrand, og senere også på Bøler. Og vi hadde Hadelandsdrapene, som kanskje ikke så mange av dere husker, det var liksom på midten av begynnelsen av 80-tallet eller noe sånt nå, hvor det var mye nazister som rett og slett skjøt, eller vi ble overskutt to mennesker, alvorlig henrettelse. Så det er en historikk i dette også. For vi har noen nye eksempler som jeg ikke kjenner å dra, for de kjenner vi godt alle sammen. Men det at ikke ungdommen er så aktiv i disse bevegelsene der, det må vi ikke la bli en sovepute, for det blir veldig skummelt hvis det blir grobund for det. Og det er jo sånn vi sikkert også skal diskutere litt, en del ting i samfunnet vårt i dag, som gjør at det kan være grobund for de ytterliggående bevegelser og ytterhøyre, med klimakrise, med krigshandlinger, med altså, for det er en groms dette her, ikke sant? Det er et svær groms, en gryte som folk blir og rører i. Og helt til slutt, for da har jeg snakket veldig mye, hører jeg, men jeg synes også at det er viktig å se litt på, vi har jobbet mye med hat og hatkrim. Og Hatem, du nevnte jo det at folk da vi sverger vel, har blitt dømt på hatkrim, og nå er vi inne i disse organisasjonene. Vi er altså nå med på et forskningsprosjekt
å se litt på, så, på hakeen, altså fæle greier, ikke sant? Hvordan bidrar det til rekruttering, hvordan bidrar det til å forsterke det, og kan det da gi seg utslag også i organisasjoner som helt åpenbart har et rådspotensial, det har vi vist, og ikke minst så er det noen som har revolusjon, delen av revolusjon. Nå er jo, har jo venstresiden en tradisjon med revolusjon, det blir aldri noe av den. Men det at du har en høyere organisasjon som sier det, selv om den er liten, skal du ikke på en måte skrives. Det var noe sånn innledende merkning fra deg. Ja. Takk. Veldig interessante innledende merkninger, og veldig interessant at du tar opp dette med sammenligninger med 80- og 90-tallet versus hvordan ting er nå. Og det er jo veldig interessant at det ikke er et ungdomsfenomen lenger å være og tilhøre ytre høyre og være høyre ekstrem. Og det er jo på en måte, ja, det er folk godt opp i årene som sikkert dør snart, så det, ja, det er godt, men absolutt ikke så opptatt. Sandra, vil du følge opp noe av det du har sagt? Ja, jeg skal begynne å svare på spørsmålet litt egentlig, om hvilken approach vi bør ha. Jeg tenker det er litt sånn to ting. Det første er egentlig at man bør ta et alvor og være bevisst hvilket tankegods, hvilket budskap og hvilket potensiale som ligger i disse rutene. Uavhengig av om man er politisk eller mann i gata, at bevisstgjøringen er det første. Fordi dette er ikke, som vi har vært innom så vidt nå, at det er ikke bare gutter som ønsker spenning på nett. Dette er folk som virkelig har forankret en viss ideologi og konspirasjonsteorier og bygger videre på det. Og så tenker jeg litt avhengig av hvilken setting man er i, så varierer approachen litt. Om man er offentlig, privat eller skolen, så er det visse vurderinger man må gjøre. Offentlig tenker jeg at vi har et ansvar om å være veldig tydelige på hvor grensa går, at man ikke ønsker slike holdninger velkommen i vårt samfunn. Det samfunnet vi ønsker å ha, som er litt mer åpenhet, mangfold og toleranse. Det å ta til motmæle når disse holdningene kommer til uttrykk, det bør på en måte være steg 1. Fordi uttrykkene, handlingene, ytringene, de går utover noen, disse utsatte grupper. Og hvis man ikke gjør noe med det, så er det også et demokratisk problem, egentlig. Og så er det da, har man innpass, har man relasjon, har man tillit til noen mennesker som dessverre er i det miljøet, så tenker jeg at man kan utfordre tankegodset litt med litt empatisk nysgjerrighet. Fordi det er tross alt mennesker bak. Og vi har sett det før, at domsen man kan gjøre er kanskje å skyve folk enda lenger bort. Men at man i hvert fall prøver å forstå hvor er det kommer fra. Hvorfor er det slik at du tror at alle jøder er sånn og sånn, eller alle muslimer er sånn og sånn, eller at den hvite rase er truet for den saken. Så prøv å forstå mennesker bak, og derfor kan du med mot argumentet sitt og spørsmål. Og jeg vet at det har funket. Det har vært lærere som har tatt en-til-en samtale med elever som har ytret eller flørtet litt med høyreekstremismen, og ved at de bare har blitt sett og hørt og fått en sjanse til å reflektere over sine egne tanker, så har man klart å få dem ut. Og det siste jeg vil gjøre er i forhold til mamma til Philip Manshaus, Ellen. Hun sa at hennes etterpåklokskap har hun et sterkt ønske om skal bli andres klokskap. Det var at hun skjøv sønnens tanker, meninger med en gang, altså de vanskelige samtalen da, vekk. Fordi det var for vanskelig å ta tak i. Så det å tørre å stå i dem, det tror jeg er for de som har en relasjon til det. Og så vil jeg bare kommentere det voksne versus ungdom, for det er veldig interessant. Fordi jeg tror alliansen skiller seg litt ut med de som har en ungdomsbase. Men den nye forskningen fra Serik, som også dere har referert litt til, viser jo at et dypdykk inn i høyre i dag har en gjennomsnittsalder på 49 år. 2/3 menn. 2/3 er ikke gift eller har en partner, og halvparten, over halvparten er uten jobb. Så kun en av de informantene som var med i den rapporten om status i dag, hadde fulltidsjobb og var gift. Så det skal ikke tas for, må tas med en kryptosatt, men likevel i en liten pekepinn da, på hvordan det er viktig med inkludering av frivillig sosial fellesskap. Det, jeg synes det er bra det som du har sagt der, særlig det med, altså, den å følge opp, særlig med ungdom, tror jeg det kan fungere med de samtalene. Jeg tror jo, for å være ærlig, at det ikke vil fungere med de samtalene med eldre mennesker som er mer forsteinet i sin holdning. De har jo tross alt, ja, er de 49 pluss, så har de gått på skole, ja, ganske sånn, mens man fortsatt snakker om etterkrigstida. Har foreldre som har opplevd krigen, men fortsatt
støtterengt av nazister. Jeg jo, ja, som sagt, det noe av det som sjokkerer meg mest, om en nazistisk ideologi har vokst opp i Norge med foreldre som har opplevd krigen selv, det sjokkerende. Så der tror jeg, eller nei, jeg tror ikke jeg helt sikker på at man må ha mye sterkere sanksjoner. Altså her må man følge FNs transdiskrimineringskonvensjon og norsk lov. Symbolbruk, jeg har et eksempel forbudt, og likevel dømmes ikke folk som henger opp hakekors i arkivet, der ja, det ble brukt av tyrunden, som er et tydelig nazistisk symbol under denne ulovlige marsjen i Oslo. Der vi har anmeldt og ikke fått noe ordentlig tilbake igjen. Det var henleggelse. Ikke sant? Så her følger jo ikke altså, påtalemyndighetene norsk lov. Det er symbolbruk er ulovlig. Det var eksplisitt. Vi har fått kritikk for dette fra rasediskrimineringskomiteen gjentatte ganger. Og i tillegg så er jo også rasediskrimineringskomiteen tydelig på at organisasjonen bør forbys, men Norge følger ikke av. Så her er det jo Norge. Altså, det er også på et lovgivende påtalemyndighetssted at man er nødt til å jobbe med saken her. Man er faktisk nødt til å følge norsk lov. Og følge FNs rasediskrimineringskonvensjon som har tiltrådt. Det tror jeg et stort punkt her, for det lar man det bygges opp, så kan man jo ende med svenske tilstander, politisk. For det det som det reelle svenske tilstandene, er at man har tidligere nazister, eller antageligvis nåværende nazister, i riksdagen. Har vi lyst til å nåværende nazister på Stortinget? Det gikk jo ikke veldig bra med riksdagen i Tyskland når de hadde det. Så jeg vil jo si at man er nødt til å ta det faktisk på alvor. Det ikke noen enkel, altså det ikke guttestreker som man snakket om på 90-tallet. Det voksne mennesker som ønsker politisk makt, og som vi sa, i Norgesdemokraterne er den det som tidligere har vært ja, etablert av offentlige nazister. Det jo også, alliansen er jo nasjonalsosialistisk, altså nazistisk. Det jo, jeg synes vi må ta et kraftig oppgjør med det. For meg er det vanskelig, rett og slett, at Norge ikke gjør det. Jeg er som sagt oppvokst med en morfar som var i Middag, og de historiene som fra det, og mor som vokste opp under krigen, familie som har det bakteppet. Jeg synes det sjokkerende at norske myndigheter, påtalemyndigheter, faktisk ikke går inn i dette her. Det det jeg synes det man faktisk må sette inn støtte også. Altså, man kan ikke bare snakke. Det ulovligheter, det hat, og det oppfordring til vold, oppfordring til statskupp. Man vil ikke godkjenne oppfordring til statskupp med folk som faktisk viser sin potensiale fra andre organisasjoner, tror jeg. Takk. Veldig interessante perspektiver. Jeg vil gjerne at du skal følge opp det, Bjørn Erik, fordi rett etter 22. juli så var det jo, AUF gjorde jo iherdige forsøk på å få ut i offentligheten hva dette her er. Og de ble jo skjøttet ned ganske fort og fikk beskjed fra høyre hold i partiet, eller voks i hovedpartiet, om at nei, dette her skal vi på en måte ikke, dette her var bare en mann. Men det, også under 10-årsjubileet da, i 2021, så tok man opp denne debatten igjen. Det var mange som skrev bøker, det ble skrevet kronikker, og da skulle ikke AUF stå igjen alene. Synes du vi har lykkes med det? Og synes du vi vil følge opp det Haten sa om at påtalemyndighetene er veldig slepphente på dette? Det kan godt hende at politiet skulle fulgt opp saker bedre enn det de gjør i dag. For selv om det er en diskusjon det om vi skal altså forbi rasistiske organisasjoner, om vi skal straffe rasistiske organisasjoner, og det er helt viktig som du sier at Senterkomiteen, som er en effektivitet som fører tilsyn med staten, har kommet med en anbefaling om det. Men jeg har litt sånn jeg er ikke ferdig tenkt på om det er riktig å forby organisasjoner. For dette er en tosidighet i det, ikke sant? Det er klart det er veldig lett at vi sitter og diskuterer liksom dette nå, så sier jeg at det er klart dette er så jævlig, dette er så håpløse folk, dette er så forferdelige meninger, dette er folk som skal ha statskutt, og alt det er vi helt enige. Men vi må tørre å tenke den tanken ut. Blir disse organisasjonene borte?
borte, det gir sin mening å borte, hvis du forbyr. Det er det du må tørre å spørre oss selv. Og jeg vet ikke hvordan det er i Sverige, men der er vel, hvertfall i Tyskland, som vet at rasistiske organisasjoner er forbudt. Er situasjonen bedre i Tyskland enn det den er i Norge, hvor de ikke er forbudt? Eller er det andre virkemidler som vi heller må bruke? Sånn som vi har sett blant annet når hele Brumunddal snudde ryggen til Arne Myrdal, og på en måte fikk tatt knekket på han, har vi vel si egentlig da, den bevegelsen som heter MMI, var ikke det? Ja. Den eksisterer i dag faktisk. Ja, men den er ikke så veldig synlig da. Så ja, jeg skal ikke si at vi ikke skal gå straffesporet, men du vil alltid møte opp i en diskusjon. Hvis politiet ikke prioriterer sakene, så vil de som driver disse organisasjonene ikke se det som en seier. Og vil de ta andre former, ikke sant? Vil det bli et effektivt straffebud? Vi har laget en liten oversikt over også hvilke grupperinger, for du må jo klare å ordne at du må liksom klare å, og nå snakker jeg kanskje litt sånn juridisk, men dette er også et juridisk spørsmål, for hvis man skal klare å lage et godt straffebud, dette vet jo du godt hatt den, så må man klare å lage så precis at faktisk jeg, ikke sant? Men vi har jo, altså, Boot Boys, Vigrid, Pagida, Defense League, FMI, Siam, den norske motstandsbevegelsen, så er det jo bare, av disse så er det jo bare blant annet SIAD, som da er formelt organiserte organisasjoner. Så hvordan skal vi klare å få knekt disse her løse nettverkene, disse her sammenhengene mellom dem og dem? Så vi må være helt trygge på, før vi går for et lovforbud, at vi klarer å lage det presist nok, og at vi klarer å ramme de som vi ønsker å ramme. Og så er jo debatt og motstand og skrike og slå i bordet og snu ryggen til dem og ha motdemonstranter som sier at dette her er søppelmeninger. Jeg tror det er veldig effektivt da. Og det har vi jo sett tidligere, vi kan godt snakke litt om det, selv om det er over ungdommen, men det som skjedde på Nordstrand, ikke sant? Hvor de klarer ikke for hele samfunnet klarer å mobilisere. Det er annerledes, jeg tror heller ikke man klarer å snu 49 år lite menn, nødvendigvis, ikke sant? Men det som kanskje er, det som er en viktig kamp fremover, det blir jo klare å hindre rekruttering til disse organisasjonene. Nettopp fordi at i dag så er de små, de er forvirret, de er lavere, de holder på med sine greier, og det er ikke noe sånn, det er jo sånn som dere sier, at de utgjør ikke per i dag en sånn veldig, veldig stor trussel. Ikke på gata. Nei, men også vi kan snakke litt om nett og sånt etterpå. Men ja, jeg skyter ikke ned på noen måte et forbud, men jeg synes også vi skal tenke oss veldig nøye om før vi gjør det. Kan vi forsvinne under jorda? Kan vi leve slutt og flere skjul? Og vil det bli enda mer radikalisering på nettet, som jo er fryktelig, fryktelig vanskelig på straffefullt, ikke sant? Da må du stenge ned nettstedet, ikke kan holde til i ja, et eller annet på en, det er noen sånne domener som holder til på en overplattform som ingen er ute i Nordsjøen og masse rare greier. Ja, veldig mye interessante perspektiver. Du gir meg egentlig ideer til flere spørsmål, men jeg vil se om vi har fått tid til det da. Samran, hva tenker du om forbud av organisasjoner? Du som underviser i dette her og snakker om mennesker, og har du noen tanker på det? Det er jo en vanskelig debatt, en eksisterende debatt, pågående debatt. Jeg synes det å bare ha den debatten i seg selv er superdemokratiet. At man ser på hva potensielt farlige grupper kan føre til. Og så er det en veldig teknisk debatt også om forhåndssensur og så videre, som jeg helst vil unngå, fordi det er, nå går man inn i et juridisk spor. Jeg tror det er viktig at man zoomer litt ut og tenker på hvilket samfunn man egentlig ønsker å få. Og da er det ikke bare det juridiske spiller rolle, det sosiale spiller også en rolle, vi alle har en rolle, og det å stå opp mot ekstremisme og ekstreme grupperinger, det er en kontinuerlig prosess, og uavhengig av hvor i samfunnet man er, så har man en rolle i det gamet da. Så jeg tenker, forbudet ei, vi alle har et ansvar, og det forbudet kan ikke bli en hvileklute hvis det skulle komme en gang, enten det er mot koranbrenninger eller andre ting, men det som må i hvert fall være tydelig er det budskapet som kommer med når disse ytringene også kommer frem. Og der, for hver eneste aksjon eller handling som forekommer, så må man i det minste politianmelde det, gang på gang på gang, og teste det på retten, slik at man får ny presidens om hva som er greit, ikke greit, lovlig sett. Det håper jeg i hvert fall på. Og det er ikke for å legge
Altså man må ikke miste fokus eller tanke på hva potensial, domspotensial er her, men dere kommenterte litt det i rapporten nå. Jeg tror når man ser at man kommer i militær uniform, i panserabiler, med våpen, så er det liksom, en ting er fremtoningen din, det er symbolikken din, og det er retorikken din til sammen, gjør at det er en form for voldsforherligelse i det. Og man også har uttrykk som på en måte hyller Breivik, da heller Breivik enn muslimen, er enkelte grupperinger, har vi nevnt blant annet. Så det er, man må se enhver situasjon opp mot seg, og så tenker jeg at læringen er at vi alle må stå opp i avhengig av det. Lovmessig så har vi jo egentlig en lovbestemmelse som forbyr diskriminering og trakassering i fellesskap. Likediskriminering, likediskriminering, som aldri brukes egentlig. Altså, den har ikke vært oppe i hele tatt, den hører jo, altså, å forby å trakassere og diskriminere så hører vi hjemme i den loven. Den hører hjemme i straffeloven. Og det er kanskje der problemet ligger. Vi har jo allerede lovgivning som til dels kan svare på spørsmålet, men så bruker vi den ikke. Og det tror jeg, altså, jeg, på min del, organisasjonsforbundet, altså, i seg selv, det er ikke den andre store duo, men det å faktisk da straffeforfølge, også symbolikk, symbolbruk. Ytringer er jo også handlinger, ettersom da koranbrenning er det som en ytring. Beskyttelse av ytringsfriheten vil jo da andre symbolbruk da også regnes som en ytring. Hvorfor man da ikke straffeforfølger det når man har definert handlinger som ytringer, tenker jeg er veldig betenkelig. Og så sender vi jo da signaler også da både til nazister og rasister, at de får lov, og at de vel på en måte er ja, koselt av staten, mens motdemonstranter holdes langt unna og settes under restriksjoner og helt tatt, og man da ja, opplever da også i innvandrerbefolkningen og andre rasister at man prioriterer ytringsfriheten til rasister og nazister over ytringsfriheten og sikkerheten til innvandrerbefolkningen og nazister. Det er et stort problem. Ja, jeg har bare lyst til å følge opp det med å teste ut regelverket. Fordi det har vært med på en håndfull debatter her allerede, og skal være på noen til. Og vi har snakket flere ganger om det å teste ut regelverket, ikke bare på dette området. Men også for eksempel når det gjelder å teste ut, og det er noe helt annet da. Men det snakkes veldig ofte om at vi må ha nytt regelverk, vi må ha et nytt regelverk på et eller annet område. Og når det gjelder for eksempel internett, kunstig intelligens, så sitter vi helt inn og venter på, ja, vi må få ny lovgivning fra EU for at vi kan gjøre noe med det. Men der er debatten i ferd med å snu litt igjen, som vi er veldig glad for, og heller se på hva kan vi gjøre med det regelverket vi har i dag. Sånn, vi har en likestillings- og diskrimineringslov, som vi med tre kollegaer og klipper for å sjekke her. Og jeg da, og andre prøver å rådgi etter, og vi har en diskrimineringsnemnd som dømmer, og vi har datatilsyn som er aktivt. Så er det en svær liksom, gjeng med folk som jobber med disse her sånn. Men vi må ikke la et dårlig regelverk bli en sovepute, sånn som vi kanskje har hatt en tendens til å være. Og vi har altså snakket om det, vi skal ha et seminar om det i morgen tidlig, jeg vil komme til det hvis noen har lyst til å være med om det. Men da ser vi på hvordan skal vi bruke det regelverket vi har i dag. Og det var kanskje en litt lang innledning til å følge om det du sier, Hatte, men jeg synes du tenker et veldig viktig poeng, nemlig vi må teste ut det regelverket vi har i dag. Og det er jo som du sier, et diskrimineringsforbud på straffeloven, det er et diskrimineringsforbud i likestillings- og diskrimineringsloven, og det å teste ut grenser på lovgivningen har vi veldig, har veldig sannsynlig, så det tror jeg er lurt med. Men kanskje det er en bedre strategi, og jeg kommer inn i denne debatten, med flere spørsmål, eller jeg gjorde svar, men dette er en vanskelig debatt, ikke sant? Det er ikke noe klare svar. Hvis vi hadde visst akkurat hvordan vi skulle slå tilbake rasistene, så hadde vi ikke sittet og diskutert dette her, ikke sant? Vi vet ikke det. Og derfor så er det å kjøre straffesaker kjempeviktig, og ikke annet for å vise at dette er ikke noe politikk vi tar av. Det kan også ha en verdi i seg selv. Selv om politiet tidligere har jo også gjort en kjempegod jobb for å stanser blant annet et nordstatsprosjekt, hvor de var helt avgjørende viktig liksom, for å slå tilbake et veldig destruktivt og dårlig miljø. Da. Så det å
skal ikke politiet en syndebok i denne debatten. Kan du si litt mer om hva morsomprosjektet var? Var det noe som ble opprettet etter drapet på Benjamin, eller var det... Nei, det var nok tidligere enn det, fordi altså, Nordstrand-prosjektet var, som jeg nevnte, et prosjekt Nordstrand, og det ble kalt Exit-prosjektet. Og det handlet jo da om et oppfordring av et ungdomsmiljø i et ressurssterkt miljø som holdt til på Nordstrand. Og da totalmobiliserte, tror jeg vi kan si, samfunnet der oppe. Det var jo mange foreldre som var selvfølgelig litt bekymret for at ungene hadde klart å rote seg opp i et så forferdelig miljø som det var sånn nazistiske. Og de laget nettverk, hvor også de ressurssterke foreldrene dro med seg de altså mindre ressurssterke foreldrene inn i nettverk. Så det ble et veldig sånn sterkt nettverk av foreldre som samarbeidet for å få unge sine ut av dette miljøet. Det var også konkret hjelp til unger som, eller ungdommer da, eller unge folk som ønsket å trekke seg ut. De hadde samtaler med dem, både foreldrene og også politiet fylte en rolle i det, ungdomsarbeidere fylte en rolle i det. Og alle, eller i hvert fall mange av de, av de som jobbet med ungdom, det kunne være folk i ungdomsklubber og andre steder hvor ungdom traf, det er sikkert i idretten, jeg har ikke så mye detaljer om det. De fikk kompetansebygging om hvordan de skulle snakke med ungdommer som da enten sto i disse miljøene, eller, eller som ønsket å trekke seg ut av de miljøene. Og så spilte politiet en veldig viktig rolle oppi dette også. Politiet driver viktig forebyggende arbeid. Politiet er veldig mye til å snakke med ungdom også i daglighetet, som jo er kjempeviktig. Og de spilte også en viktig rolle i dette. Og så var det vel, dette var noe slags habbibet, en lignende sak på Bøling, hvor det dyktet opp noe av det samme. Og det er at vi har dyktet en del av dette, den her er litt mindre opplevd, så det er helt ærlig, men jeg leste noen nyhetsartikler, og så dette er langt tilbake, fra nesten fra før internettstid, men på Bøling så brukte vi mye av den samme exit-modellen da, som var altså veldig, som var veldig, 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 veldig kutt. Så det miljøet, det forsvant i hvert fall en gang de fikk brutt opp. Veldig bra. Du, Hatun, når du presenterte rapporten, så var du inne på dette med samrøret mellom disse, da. Overlappet. Og det er jo også et overlapp internasjonalt, ikke hos alle disse organisasjonene, men særlig den nordiske motstandsbevegelsen har jo mye internasjonale kontakter. Og så er det enkelte personer i Nordisk Demokrater, blant annet, som har den ene toppkandidaten Haugesen, blant annet, er jo tidligere jo den såkalte identitære bevegelsen, og har blitt nektet innreise inn i Storbritannia på grunn av tilknytning til den, og som jo hadde bakgrunn fra Vigrid også i det hele tatt. Så det er jo mye, mye ideologisk overlapp mellom disse, og ja, de interagerer med hverandre på sosiale medier, og de er på hverandres arrangementer. Så tenker dere at det samrøret kan være grunnen for et vekstpotensial der? Eller er det sånn at det er 49-åringer for å spørre samtidig det tatt tak og blitt tatt tak i med et exit-program på 50 år siden? Men det fantes jo ikke da. Eller er det på en måte noen fast fordi at de klarer å rekruttere disse unge menneskene? Det, altså, jeg tenker at det har mer å si om rekruttering av unge. Ja, den som melder seg vil... Jeg kan bare kommentere dette med samrøret, da, fordi det fremkommer rapporten veldig tydelig at ideologisk så er det ganske tydelige skillelinjer mellom to av de. For eksempel Norges motstandsbevegelse er veldig sånn imot siden at det er for mye fokus på islam der, mens Norges motstandsbevegelse er kanskje litt for grov i voldsbruk, for ærligelse, litt for mye raseteori og antisemitisme. Men så viser jo også forskning at ja, de er på hverandre arrangementer for å rekruttere, men informantene der nevner også at det er en slags goodwill da, som eksisterer fordi de snakker samme språk. Det er lettere liksom, å kjenne igjen de tingene som ligger i bunn. Og for å sitere en av informantene, så sier de at altså, det er bra folk der også, tross alt, mellom disse to gruppene. Så selv om liksom, en gruppe sliter liksom, med organisering, det er mye maktkonflikter og splittelse, så er det noe roden der som bygger på nasjonalisme,
som bygger på dette konseptet om at deres kultur under trussel, og en sånn ekskludering og en sånn offergjøring av seg selv, og det der finner de et fellesskap. Så det må man bare i hvert fall passe på, men per nå så er det ikke noe som indikerer at det skal plutselig vokse under tatt. Helt kort så tenker jeg at det er en av de store utfordringene der er jo at vi drar med oss tankegods eller egentlig organisasjoner og rammer fra for eksempel Sverige og annet, som er utfordringen med det samrøret internasjonalt, tenker jeg. Det styrkes det kanskje av rett og slett at Sverigedemokraterne er et mer etablert parti, at Nordisk Motstandsbevegelse er mer etablert i Sverige, altså det samrøret gjør det jo. At man for eksempel ikke har greid å fornekke på innreisen til de som hadde en matchen i forhånd, ikke sant? Har man opps på hvem de svar og nekket innreisen til, har ikke fått det problemet i Norge på den måten, den manifestasjonen. Jeg tror det er første største av det samme. Ja, det er det at du måtte kjempe for forsterkningen fra Sverige, fordi det gjør så få eller dårlig organiserte. Ja, vi er jo velsignet med en verdens dummeste nazister da, i landet vårt. Det er jo på en måte ikke en hvileflute, men betryggende. Bjørn Erik, kunne du følge opp? Ja, bare litt grann, fordi det er jo, altså, vekstpotensialet skal vi alltid være opps på. Det er jo alltid skummelt, og det var derfor vi har snakket med mye om det, med ungdom og alt dette her. Men spesielt organisasjoner som, ja, Sandra har snakket litt om det, sant? Det er de spred, eller de er nasjonalistiske, kaller de seg selv, ikke sant? De sprer hat, de bruker internett aktivt, det er at de lærer hverandre, ikke sant? For enda mer aktivt på internett, jeg tror at en del av disse, altså jeg, men vi husker ikke, men alle er mot crime. Ja. Altså det er noen sånne fiendebilder også som det er mot. Det er mot innvandring, det er mot folk som har en annen hudfarge, og noen er mot muslimer, noen er mot jøder. Så det er en del av de samme greiene, ikke sant? Det er mot feminisme, helt sikkert feminisme. Og det altså er sånn liksom viktig mannsgreie, er det også en viktig til dette her, ikke sånn menn som føler seg liksom. Nei, jeg snakker ikke om noe videre inn på det. Men vi skal være veldig forsiktige, eller veldig opps på det der vektpotensialet nasjonalt, men kanskje også internasjonalt. For vi kan se litt av det som har skjedd i andre land, og vi har nevnt Sverigedemokraterne flere ganger, så vi er litt forsiktige hvis vi sammenligner politisk parti i Sverige, som vel har 20% eller noe nå, med sånne små, sånne snåle grupper i Norge, da. Men vi ser jo at organiserte høyre som stiller til valg i mange europeiske land. De har et fremgang, så vi skal være opps på det der internasjonale siden, og dette er ikke jeg noen ekspert på. Men det er klart, når man da får inn folk fra andre, så er det jo å være opps på den biten der, helt klart. Og vekstpotensialet er det skummeleste av alt, ikke sant? Og vi vet, hvis noen begynner å vokse, at da de andre kaster seg på. Lykkes med en strategi, kaster seg. Ja. Bare forlenget akkurat det som kanskje er det sunn i dag, fordi man ser færre og færre organiserer seg store nettverk, men i og med at de er på nett, og at det nå er transnasjonale nettverk som kommuniserer med hverandre, pumper hverandre, og inspirerer hverandre med Breivik som en helt, da, ikke sant? Som inspirerte Brenton Tarrant direkte, som stod bak industrimassakeren. Han, liksom, på andre siden av jordkloden, klarte å inspirere en 17 år gammel gutt i Bærum igjen, 5 måneder senere, og alle de trenere opp på navnene sine for å bli i Bakkerov, og som tar opp i så jeg tror at den der demokratiske beredskapen, og generelt på å dempe hat så lavt som mulig i samfunnet, er utrolig viktig. Oslo har vært en rasistisk samfunn. Jeg tenker at hele landet vårt bør, og ikke minst verden, det er ikke noe som skjer, men bør ha det som et mål, fordi man vet aldri når noen kan ta stafettpinnen videre, tenker jeg. Og så vil jeg bare legge til at selv om vi har det stort sett mye bedre i Norge sammenlignet med våre naboland og det skal utføre på globalt, så er det disse holdninger som fortsatt må gjøres med, for HR-senteret, hvis dere har fått fra desember i fjor, viser at en fjerde av 25% av majoritetsbefolkningen har noen form for konspiratorisk aksept av fra rødvendigheter innblant annet. De er enige påstand om at muslimer ønsker å overta Europa.
Og det igjen, og mener at muslimer er en trussel for muslimer i norsk kultur, og det igjen fører til at de utsatte gruppene som jøder og muslimer blant annet, og som er også skjerne og kvinner i enkelte posisjoner, er redde for å vise sin identitet og ytre seg og være engasjert i samfunnet. Så du nevnte det i sted at det ene ytringsfrihet begrenser den andres, og det er en mulig vanskelig balanse, men bevissthet på det er, må være en mulig. Bjørn Erik Bang, du først. Ja, hvis du har på dette, kan du oppe igjen. Jeg spørsmålet veldig kort om det du er inne på med Belgien. Det er også noe jeg tenker vi må ta litt på alvor, for det ser vi også i USA og andre land. De der går altså, det har mye med tap av posisjon blant hvite menn, kanskje. Tap av ansettelse, tap av status, og det ser vi i USA i forhold til frem, det ser vi i Italia, det ser vi i Sverige. Altså, det er kanskje også noe vi har nødt til å ta inn over oss, at vi faktisk må følge opp liksom, den sosiale velferdsstaten. Ja. Mm. Jeg, jeg leste veldig interessant kronikk som du sendte ut for tida, fra Kristoffer Farland, og det er veldig reklamefalt. Han problematiserer dette på en ganske fin måte, da. Om faget du gjengjer en feil, så sier han liksom, den klassiske definisjonen av høyreekstrem, det er folk som føler seg utenfor, som er marginalisert, som ikke liker skjeve, som ikke liker kvinner, altså, og det er jo kultivt på mange måter at det er. Og samtidig så sier han at mange av de som går inn i disse organisasjonene, de mottar drapstrusler, de mister venner, de mister jobb. Så vi betaler, jeg kan bruke ordet, vi betaler en stor kostnad for å gå inn i disse organisasjonene. Og så tror man at vi ser det virkelig, altså det at utenforskap skaper høyere ekstreme. Men så er det også sånn at samfunnets reaksjon gjør at de blir enda mer samkjørt, de blir enda mer, altså en konsekvens av samfunnsreaksjoner er at de blir enda mer radikalisert. Så det er sånn, og det, jeg bruker eksempel fordi det viser bare kompleksiteten i dette. Men det var veldig god, og jeg kan, det er mye mer han sier som er kjempeklok, som ikke egentlig går på, men les gjerne den, for det synes jeg var veldig, veldig god. Takk for at du delte den. Men jeg har lyst til å bare si litt om det med utrett, for jeg tror det er liksom en helt avgjørende diskusjon fremover. For at internet er en radikaliseringsarena, det tror jeg ikke vi trenger å diskutere så mye. Men det ble skrevet en kunnskapsoppsummering som jeg i farten ikke husker hvem gjorde. Men der var konklusjonen at internet er årsaken til radikalisering, men nettet gjør det mulig for folk som er interessert i disse delene om å danne fellesskap, og kan gjøre konspirasjonsteorier og mistro til institusjoner mer akseptert. De finner sammen på nettet. Og det er fryktelig vanskelig å få tak i det, det er vanskelig å se hvor det skjer hen. Og jeg tror også at den debatten som nå kommer med kunstig intelligens og alt dette her sånn, jeg tror det kommer til å få stor betydning også for hvordan denne radikaliseringsdebatten kommer til å bli fremover. Som teknologiutvikling, da. Og det er fryktelig vanskelig å trenge inn i et miljø som de forsterker hverandre, de motiverer hverandre, de skaper aksept for bedritende meninger og kanskje også voldelige handlinger. Det er jo et veldig gode eksempel på det, Sanna. Og debatten om Norge i dag, knyttet til for eksempel ChatGPT, kanskje noen av de sterkeste verktøyene vi har hatt i de siste 5-6 årene som har kommet, som åpenbart kan brukes til å vi kan jo bli rasistisk, nesten, ikke sant? Men i Norge så har vi diskutert, ja, hva skal dette gjøre for aldersgrensene på sosiale medier? Hvordan kan vi stanse juks i skolen? Det er jo sånn det debatt her i Norge, og det er jo kjempevist. Du kan skrive om Ibsen, og så får du en tekst om Ibsen, da. Jeg har en sønn som er leder på en skole, og han, det er alvorlig nok det, men den konteksten vi snakker nå, om hvordan dette kan bidra til radikalisering og kanskje voldshandling, den debatten er mye viktigere. Og den er, vil jeg si, den er litt fra meg, liksom. Apropos forskning, så jobber jo en kommisjon, en ekstremismekommisjon, med å nettopp utarbeide en utvinnelig regjering i januar, neste år.
Det blir veldig spennende å følge med på hva som kommer frem der. Nå har jobbet med halvannet år, og det er et ganske bredt mandat, men det kommer til å treffe på mange forskjellige sektorer i samfunnet, og det blir nok satt en god del debatt igjen. Så den debatten er ikke den kommer til å komme tilbake. Og vi kan bare si for at vi er også en god, vi har fått, altså vi er med oss til å ha til nettverket. Veldig mange organisasjoner, så vi har vel en slags ledersekretariatsfunksjon for det. Veldig viktig og bra arbeid som gjøres, og da ser vi jo blant annet selvfølgelig på hatkriminalitet. Men der sitter jeg og ser etter dokumentene mine der. Hvis dere kan hjelpe meg, vi kan komme litt der, ok. Men ta gjerne kontakt, for det er et veldig interessant effekt hvor vi har fått en del penger som vi kan bruke til å studere blant annet hatkriminalitet, hvordan hatkriminalitet sprer seg, hvordan det brukes. Så jeg lar det være med det, tror jeg, men jeg tror dette er veldig sentralt, som en inngang også til organisasjonen og til det. I forhold til ChatGPT og sånt, så er det veldig tydelig at den henter ut fra rare steder. Når du søker på norske hjelper, så kommer virkelig pisting opp som nummer 1. Ja. Og det er tydelig hvor de da henter dette, fra de som sprer mest sammen. Så det er jo en stor tårne. Ja. Ja. Og du kan jo få helt sånn en merkelig utslag, som sagt, så kan du ha en liten lett kommentar i denne tomme debatten nå, da. Så var det jo sønnen min som da er lærer, eller nå er en skoleleder, men han var lærer, og så skulle de skrive oppgave om Hitler. Og da var det noe som hadde vært inne på ChatGPT eller Wikipedia, og første setning var Adolf Hitler var en kjent kunstner og politiker fra Østerrike. Ok, ja. Og sånne ting kan du få også, ikke sant? Som ikke fått heller stavnet, så bare, ja, det vil skjønne å være med. Og håper noen ikke skriver det en skolårsdag, da. Det var det de gjorde. Det var akkurat det de gjorde. Det var noen som leverte inn det, ikke sant? Det gjør du rett og slett. Altså, vi har jo i rapporten kommet ganske tydelig frem at ja, vi er eldre, disse menneskene. De er ikke så mange, de har vanskeligheter med å organisere seg, selv om det er en gruppe på tvers av organisasjonene. Men allikevel da, så sliter de med å rekruttere og vokse. Hva er det vi har gjort riktig i Norge, uten at det skal være hvilepute? Hva er det vi har gjort klart her da, på nettet, som vi ikke har gjort i Sverige, og som vi ikke har gjort i Tyskland, eller Italia, eller ja, Frankrike, der man har både Defensivparti og et parti til høyre der igjen som utfordrer Defensivparti fra høyre. Så det har jo tydeligvis vært, og så har man jo hatt statsleder i både USA og Brasil. India er jo et eksempel hvis man skal få med seg den store verden. Men her så har det på en måte, vi har bare hatt FRP om du vil. Vil du begynne? Ja, jeg har jo litt tanker om det. Ja. Jeg tror det har en litt sånn historie. Bakgrunnen, altså vi er nødvendig mot rasismen, det at vi da rasisme, i hvert fall for mange, forbinder, i hvert fall jøder og antisemittisme, forbindes jo direkte med det. Og det er egentlig å bryte mot hele den norske folkesjela. Så jeg tenker også, det er egentlig ikke der noe av det. Sverige var jo nøytralet, men profiterte jo. Så der er det ikke den samme avstanden. Tyskland og Italia sier så selv, de var jo fascist-stater. Så der er det jo mye mer grunns der. Hos oss har vi jo hatt tidligere frontkjemper og tidligere NS-medlemmer som har støttet opp under nazistene blant annet på 90-tallet. Mens da tidligere middelrekkfolk støtter opp mot nazister, antifascister. Dessverre er de på vei til å døde, så jeg håper vi fortsatt greier å få med noen av de siste som lever, og noen vil ha fått motstandsjøpere til å snakke om det her. At det faktisk er sånn her, med samme tanke. Jeg tror det er mye det, og så tror jeg den tydelige avstanden etter den nærmeste drapet blant annet. Og det er jo faktisk noe i det at vi har en utsatt såpass grove hendelser som Utøya. At å rekrutteres inn i det er, altså man ser, har kanskje da lettere sett det ekstreme av det i Norge, og på den der har vi tatt ansvar for det. Nei,
Det er et veldig vanskelig, vanskelig spørsmål, som sikkert andre kan snakke klokere om enn meg, men, men det, det, altså bunnplanken i det er vel antageligvis at de løsningene disse folka har på samfunnet vårt, altså det, de løsningene de tilbyr folk, det er jo ikke sammen. Altså folk kjenner seg ikke igjen i det. De liksom lager noen historier som de aller fleste bare synes er helt oppstøttet til makten og reiser og de snur ulike til dem og de skriker mot dem og de demonstrerer mot dem. Og så tror jeg vi har jo det, det er andre samfunn også, vi har jo ganske sånn altså vi har gode institusjoner, vi tør å snakke om dette her, ikke sant? En del av disse diskusjonene bunner jo, eller disse organisasjonene da, de bunner jo i motstand mot klimaendring på gradvis. Så vi har ikke tørt å diskutere det i Norge. Hvor mange av dette er i Sverige, for eksempel, har vi hatt konkrete debatter. Vi har vært mye mer forsiktig, og vi skal ikke være rett og slett. Hvor mange flyktninger skal vi ta inn i landet vårt? Hvordan skal vi integrere dem? Hvordan går det med til? Hvordan klarer det seg? Jeg diskuterer dette på de andre flykker hele tiden. Hvordan man skal få flere i arbeid, ikke sant? Det er ikke så enkelt det. Så jeg tror det er virkelig ganske bra med å ha denne debatten også, for at det vender opp, liksom da. Da tar vi opp til det åpne rennet. Og jeg har jo veldig tro på samtaler, ikke sant? Det er derfor å gå til demonstrasjoner og ikke bare liksom lovforbundet, da. Nå tolker jeg det, det er sånn at det er masse. Men det er sammensatt, og, men det å fortsette å si at dette her er lovartig helt, dette her vil vi faktisk ikke ha, dette her er folk med dårlige holdninger, det må vi bare fortsette med å snu gjerne litt, det synes jeg også er det helt fint. Jeg stiller meg kort bak det begge egentlig har sagt. Jeg tror Norge også er i en unik posisjon sammenlignet med de andre landene. Man har mer ressurser å bruke på forebyggende arbeid, i den forstand man kan inkludere flere inn i et større fellesskap, og dempe sosiale ulikheter og så videre. Så det er det også har med seg, og så er det ganske mange faktorer som dere ser som er med på det. Så har man også vært så, kan det heller gå seg at man ikke har statsledere. Det har vært så polariserende i retorikken sin, at vi ikke har fått tilstander som lenge større enn det var. Frankrike for eksempel har vært veldig ekstremt polarisert, hvor det finnes liksom tydelig polarisert samfunn, men også retorikken både på myndighetsnivå og politikere er utrolig splittende. Og det er med på å prøve hvordan det forankrer seg nedover, og utenforskap bare forandrer seg. Jeg tror der har vi gjort en god jobb, men det er en kontinuerlig, men det er særlig etter 2011, vi har hatt en fokus på ekstremismen, og så har det dannet av igjen, så kom til omvendelsen av IS, var det fokus på ekstremismen derfra. Så at man hele tiden har vært engasjert i de samtalene, og nå, ikke minst med spørsmålet i ferien, så tror jeg det, at det er sunt da, for at det er med på å lykke. Ja, jeg tror, jeg er sikker på at velferdsstaten er noe av nøkkelen her, for at vi har en veldig sterk velferdsstat, det er folk som faller utenfor, vi ser jo at de som da som treksene er jo folk som faller utenfor. Egentlig alle ekstremisene her. Så jeg tror det ligger mye der. Så det er tilliten vi har. Altså, velferdsstaten bygger jo på tillit. Den interne tilliten bygger opp da samfunnet vårt. Og så er det det at jeg tror det er en sterk fagbevegelse også. Nå kom det med svaret. For vi har jo en sterk fagbevegelse som har vært sterk motsatt av nazismen både før, under og etter andre verdenskrig. Du ser jo i dag også på antirasistiske demonstrasjoner, så er fagbevegelsen vært der med fannene sine. Hovedgrunnen til at vi nå sitter her, det er de som har finansiert stilling til vår rådgiver på hele ekstremismen. Så at, det er rett og slett det at vi har en høy organisasjonsgrad, en sterk fagbevegelse med et sterk antifascistisk syn, er essensielt for oss der. For eksempel så er det nesten alle fagforbund har klausuler på at man har tilknyttet rasistiske eller nazistiske organisasjoner, så kan man rett og slett bli kastet ut. Så det er jo en aktiv måte å hindre fascistisk organisering på, som
er helt i tråd med fagbevegelsen som ung da, som har spilt en viktig, kjempeviktig rolle i Norge i å bekjempe dette, så det er bra. Da tenker jeg at vi egentlig begynner å nærme oss slutten. Så har dere lyst til å komme med inspirerende og avsluttende ord, så er dere velkomne til det. Fine skrive. Jeg tror jeg har sagt så mye klokt her, og jeg har ikke noe, bortsett fra at dette er utrolig viktig, det er en kjempebra debatt. Og la oss fortsette med det da, ikke sant, for å diskutere dette, og få sterk avstand fra rasisme og nazisme, og tørre å se det i øya, og forstå det er jo veldig kjempebra. Ja, jeg vil kanskje bare gjenta det jeg har sagt tidligere om at jeg ønsker å gjense opp med nazismen som var her fra 40 til 45. Da tror jeg nok også at vi kan tydeligere avstand, altså de fleste er jo mot, men det er ikke alle som alltid er med. Når jeg snakker da med foreldrene på min, som er ja, 75 nå, folk som har vokst opp da i etterkrigstida, og snakker om at ja, dette er den samme ideologien, så kommer jo engasjementet. Så jeg tror det er viktig at vi faktisk greier å ta de historiske vinningene her til hva vi faktisk snakker om. Men og se litt lysere på fremtiden, men altså oppsummert, det vi har diskutert her i dag er at nøkkelen er å skape et mer inkluderende samfunn med toleranse for alle trosretninger, legninger, uansett hvilket land og hvilken bakgrunn du er fra. Inkludering er nøkkelen, og da kan man ikke la sånn som det de som er omtalt i rapporten ønsker å splitte samfunnet vårt. Vi er nødt til å ha samhold, og det krever en innsats fra oss alle. Og jeg er veldig glad for de fleste av dere som er her, som er på vårt lag. Jeg vil takke dere for at dere er her og tar dette på alvor. Ingen nazister i våre gater, og ingen rasister skal splitte våre samfunn.